Der. Hei. Hei, hei. Hyggelig å hilse på deg, Pierre Alex. Er det sånn du sier navnet ditt? Ja, Pierre Alexandre. Ja, og Pierre, bare Yes. Pierre er jo også Bare borte. Pierre. Riktig. Du kontaktet meg, Pierre, fordi du hadde et sånt prosjekt om å lære norsk på 90 dager. Og så har du filmet deg selv fra dag 0. Og dag 30, dag 60 og nå dag 90. Og så skulle du da snakke med en person som også snakker norsk, da. Ikke sant? Og så kontaktet du meg. Det var veldig hyggelig. Så jeg tenkte å snakke litt med deg nå om din reise i dette her. Kan du fortelle litt først om deg selv på norsk? Ja, og først jeg vil si takk for det er veldig hyggelig å møte deg. Ja. Jeg er veldig glad. Jeg skal forklare hvorfor jeg har kontaktet deg. Jeg heter Pierre Alexandre. Jeg bor i Montreal i Canada. Morsmålet mitt er fransk, men jeg snakker også engelsk og litt tysk. Jeg har tre barn, to jenter og en gutt. Hvorfor lærer jeg norsk? Okay, så Ja, for du en bor ikke forklaring. i Norge. Du bor i Canada. Jeg bor i Canada, så jeg Riktig. bruker aldri norsk, så vanlig jeg snakker fransk og engelsk. Med familien min, vi snakket en dag i høsten, hvis vi reiser, hvis vi går på tur og vi går på reise, og hvis vi skal bor i et annet sted. Så i verden, hvor vil vi gå og bo? Så vi tenkte, så vi har satt, vi så på YouTube mange videoer fra forskjellige land. Og vi sa vi en video om Norge. Vi liker å gjøre langrenn, å gå på langrenn mye. Riktig. Så for oss det var en ja en så Norge kommer i nummer én, kan jeg si. Så Ja, langrennsland. hvis vi går på og reise. Når jeg reiser, jeg liker å lære språk før jeg går. Så for meg det var en unnskyldning å lære norsk. Så Ja, jeg riktig. kjente ingen norsk. Jeg tenkte ok, jeg skal prøve det, hvorfor ikke? Så jeg visste ikke hvor skal jeg begynne. Jeg så på nett videoer, så for eksempel det er en kanal som heter Simple Norwegian, tenker jeg. Og jeg brukte også Duolingo litt. Men ja, så en, jeg brukte ikke så mye tid for det. Jeg visste om denne utfordringen, challenge. Det heter Fluent in 3 months challenge. Så det Betyr er flytende på 3 måneder, på en måte, eller sånn, ja. så ja, så, så det er en så jeg tenkte ok, jeg skal prøve det og si og se hvis jeg kan lære norsk veldig fort. Ja, riktig. Så det er veldig, veldig interessant. Så Fluent in 3 months, det er ikke et kurs, så det er mer en slags en metakurs, skal vi si. Det er så
du träffar där andra människor från alla världen och de lär andra språk, för exempel japansk och spansk och kinesisk och det tycker jag. Och ja, vi delar tips och vi snackar med varandra och vi snackar om framgången vår. Och ja, så ja, vi må lägga dessa videorna alltså där nu där vi visst du har satt där noll till där 90 och idag är 90. Så. Idag är dagen 90, ja. Men så det betyder att du har ett slags lite samfund då, där det är flera som lär, men det lär olika språk, men det snackar om hur ni lär och ger varandra råd och inte sant? Vad man kan göra för att lära raskare. Ja. Akkurat och så ja, så för exempel vi ja, det är väldigt nyttigt och så för exempel man kan säga oh, ja, du känner du detta nettsidan och detta app och etiketter och för exempel man brukar mycket Italki så där så du kan träffa lärare där och där vill, ja, det var väldigt nyttigt för mig också. Ja, så men så jag så du också så med dessa utfordring du måste se okej, jag ska studera norsk och jag ska studera min språk för vet inte 45 minuter per dag för varje vecka. Vad du ska göra varje dag. Ja. Så det är som Men jag är lite nyfiken på hur det är att lära norsk, ikke sant? Nå bor ju du inte i Norge. Du bor i Kanada. Ja. Du har inte någon norrmän nära dig där egentligen. Du har inte norska nabor tror jag och sån. Du blir inte exponerad för språket där du är nu. Ja. Så då lurar jag på hur går det att lära sig norsk i utlandet? Ja. Tänker du det är vanskelig eller är det möjligt eller är det jag hör ju att det är möjligt men ja det där så på begynnelsen jag visste ingenting på norsk och jag tänkte okej, jag ska pröva det och se hur det går det. Och jag likte ljud det av till norska språk. Jag så för mig det hörs fint ut för dig eller så ja när du ja. Det är och det är många ord jag liker att säga. För exempel jag liker att säga språk språk. Det är så, jag syns att fransk hörs väldigt fint ut när jag hör på fransk så det är kanske lite så vad man liker. Ja så där kan hjälpa det hjälper mig, det motiverar mig och ja och så jag började att snacka med norrmän så med Italki och så med conversation exchange och det är en nettsida där du kan träffa andra människor där de vill ha en exchange så du lärer fransk och de lärer dig norsk för exempel att ja, hjälpa varandra jag vet inte och kanske en dag ska vi resa till Norge men vi har inte en bestämd plan så jag hörde också att du är god på verbtider hur klarar du det jag hörde att du klarar liksom att snacka med preteritum för exempel på riktigt eller att du brukar skall och så liksom för framtiden och sånt. Hur klarar du att göra det i en samtal för då måste man ofta tänka lite. Jag vet inte men
Ok, jeg tenker, så der du kommer i spill, så jeg vet ikke hvis du forstår, men jeg mener at jeg begynte å høre på dine podcaster, dine podcastene, podcastene dine også, så på begynnelse det, jeg kunne forstå, jeg vet ikke, bare 30% og 20%, jeg vet ikke. Men jeg tenkte, ok, det er interessant. Jeg vet ikke mye norsk, men jeg kan forstå deg. Så jeg fortsetter med det, og jeg fortsetter å høre på dine podcaster. Jeg merkte det hjelper mye med forståelse, og også det gir en følelse for et språk. Tenker du at podcast er for jeg selv tenker at det er veldig fint å også høre, selv om vi ikke forstår, at vi bare er eksponert for språket, da. Vi bare har det, liksom, om det er radio eller hva vi har, bare at det er der som en slags sånn, noe liksom er litt perifert, som ikke er, nå skal vi lære, ikke sant? Ja. Tenker du at det å lytte til forskjellige ting kan også hjelpe mye med å lære språk? Ja, det er en måte å vite hva du kjenner og hva du ikke kjenner. Og da kan jeg, når jeg hører på din podcast, jeg må ofte stoppe og slå opp et ord, men ja, det er veldig godt. Jeg skjønner. Hva med musikk? Har du hørt noe på norsk musikk? Nei, ja, ok. Jeg hørte på en lyd, skal vi se. Men det var du sang til, vet ikke, det var Tenn lys, jeg tenkte. Hva? Tenn lys. Tenn lys, ja, den sangen, ja. Ja. Så, men jeg kjenner, jeg kjenner ikke andre lyder på norsk. Nei, det er riktig. Men det med musikk også, kan jeg som et tips da, si at det er også en veldig fin måte å lære språk, fordi man lærer jo intonasjon, man lærer riktig uttale, og så får du det samtidig i en melodi. Så du må uttale riktig, du må synge med, ikke sant? Og så er det jo også kultur, tradisjoner, ikke sant? Sånne ting da. Ja, og med musikk, jeg skal si også at det hjelper å huske ord, så du husker melodi og ord samtidig. Så det er også en ting det går an å bruke for å lære språk da. Men så du, for å snakke, for å trene på å snakke, så har du også brukt en sånn utveksling, sånn exchange, som du sier, utveksling med andre nordmenn, som du lærer deg fransk, og de lærer deg norsk, så det har vært en fin, og det, koster det penger, eller er det gratis, eller? Så Itaki, det er ikke gratis, du må betale, og det er mer som et kurs, men ikke en kurs, men det er bare på norsk, jeg prøvde å bare snakke norsk hvis det var mulig, og jeg har tre lærere på Itaki nå, det er Lars, Alex og Malin, og det bra. Hallo alle. Og ja, på Conversation Exchange, det er fri, så det er gratis. Ja, gratis, og jeg gjør det med en mann, det kommer fra Russland, men
han bor i Norge, i Vestland, og han snakker veldig god norsk, og jeg, vi veksler, jeg snakker engelsk med han, og han snakker norsk med meg. Ja, så du tenker at det er mulig, selv om du bor i Kanada, så er det fortsatt mulig å lære norsk. Vi hører jo det når du snakker nå. Du har ikke vært i Norge før? No, jeg ikke, og ja, jeg gleder meg til å gå til Norge. Det var, ja, men ja, og det der, ja, det er så mye emosjoner, jeg kan ikke si. Men ja, jeg er så glad. Men ja, jeg vil si det skal være god hvis jeg kan bruke norsk i Norge og, ja. Og se Norge, det er så mye vakre steder i Norge. Men ja, jeg er litt redd for det er så mange dialekter i Norge, så jeg tenker, så hva jeg lærer nå, det er en grunnmuren, skal vi si. Så, men det er ikke nok, du må lære så mange andre ting. Men man trenger jo ikke lære alle dialektene da, men ikke sant, det er jo selvfølgelig på alle dialektene så er det spesielle ord som er for hver dialekt. Jeg kan ikke alle norske dialekter, og det kan også være av og til at jeg snakker med noen som har en veldig sånn spesiell dialekt, og så kan de si ord som jeg ikke forstår, selv om jeg er norsk. Ok. Fordi de har sånn interne små ord som de bruker da, ikke sant? Det er jo bare, jeg husker en venninne av meg fra Bergen, da jeg ble kjent med henne, vi studerte sammen, så husker jeg hun sa til meg at jeg kunne bare kaste papiret i bosset. Og jeg forstod ikke hva det var. Jeg hadde jo, det var min første venn fra Bergen, og jeg visste ikke hva det var. Og så lærte jeg at boss betyr søppel. Og boss? Ja. Jeg visste ikke hva det var, og Bergen er jo en stor by, så det var ikke en liten dialekt heller. Men for meg så var det nytt, ikke sant? Så et eksempel på en norsk som ikke forstod et dialektord, da. Ja. Men jeg er jo veldig imponert over at du, nå har jo vi hatt en samtale her i over 15 minutter, og du har ikke stoppet opp, og du det jeg også tenker på er jo det at du, det virker som at du er ikke så redd for å snakke. Har du noen tips til andre? For det er mange som sier til meg, jeg er så redd for å gjøre feil. Det er et veldig godt spørsmål, fordi jeg er redd å snakke med, litt redd å snakke med andre personer, og bestemt for å snakke et andre språk. Men ja, du må prøve det. Det er veldig viktig å prøve å snakke så tidlig at du kan gjøre det. Så på begynnelse du kan skrive hva du vil si, men det var det vil utvikle seg. Og jeg kan også si at et problem er at man vil bare, så man tenker på en setning på engelsk og vet ikke, og man vil si det så akkurat det samme setning. Så det er, ja, det er feil, det tenker jeg. Så du må si hva du mener, men med ord at du kjenner. Så du kan slå opp etterpå en bedre måte å si det, men du må først snakke og så kan du sjekke etterpå, men ikke snakke og stoppe og sjekke og snakke, det blir litt sånn ja, for eksempel hvis du vil si jeg er imponert, men du vet ikke imponert, så du kan si ok, jeg er
Jeg liker det mye, vet ikke. Ja. Og veldig mye også. Ja. At du bruker det vokabulæret du har. Og så, men jeg tror sånn, kanskje som jeg tenker, er det største er jo bare å bare snakke. Ja. Ikke tenk, er det riktig, er det feil, er det riktig, er det feil? For da stopper man jo veldig, da. Og jeg tror mange, særlig voksne, vi kjenner på det at, åh, jeg vil at andre skal høre at jeg er en intelligent person, jeg er smart, jeg er voksen, jeg er... Og så plutselig er du på et nivå som er veldig lavt, da. Så du snakker kanskje, du føler du snakker som et barn først. Men man er jo i en læringsprosess, da. Så ja. Du kan jo ikke tenke at du skal snakke perfekt fra dag én. Men det å ikke være redd for å gjøre feil, det tror jeg er veldig viktig, da. For da... Så stopper det hele tiden. Men et spørsmål til er om norsk uttale, norske lyder, ø og æ og all dette, de forskjellige lydene. Hvordan er det for deg? Nei, jeg tenker det er ikke så vanskelig. Jeg liker å si disse uttaler, så ja, det er ingen problem. Jeg tenker ikke det, så... Så du synes ikke norsk uttale var så vanskelig? Men det er kanskje fordi du kan fransk, for eksempel. Dere kan jo si ø, for eksempel. Kan si u, ja, en del lyder. Ja, et problem er... jeg har problemer med... ikke stort problem, men med R og S, for eksempel, hvis du snakker det sammen, det er sj, jeg vet ikke, jeg er snill, men ja, det er disse tingene at du at man sier, men det, og det er kanskje letters, bokstaver, ja. At du ikke uttaler, så det er jo... Men jeg må jo si, altså alt i alt da, når jeg har snakket med deg nå, så tenker jeg at jeg er imponert. Jeg synes dette her var jo veldig flott, at du har lært deg norsk på 90 dager, 3 måneder. Ja. Og jeg tenker jo også at det kan være en inspirasjon for andre også, som nå vet at liksom, du sitter ikke i Norge, du har ikke vært i Norge før, du har prøvd å... nå vært veldig aktiv og søke til forskjellige metoder for å lære norsk, og det, vi ser jo at det gir resultater. Så har du tenkt å fortsette nå å lære mer norsk, eller er du ferdig nå? Nei, jeg skal fortsette det, og jeg må lytte på alle dine podcaster, så jeg er nummer 76. I går jeg hørte på 76, så du er 100. Du må stoppe det, vær så snill. Jeg er ustoppelig. Veldig bra. Jeg tenker at jeg sier liksom gratulerer og bra jobba. Og så håper jeg jo at du fortsetter å lære norsk da. Ikke sant? Ja, okay. Du må ikke stoppe. Og takk, og du også blitt... Så vær så snill og stoppe ikke. Du kan fortsette. Nei, jeg vil ikke stoppe. Tusen takk til deg. Takk, ok. Veldig, så ja, takk for i dag, og ja, ha det godt. Fortsett å lære.